President, regjeringen Solberg satt i gang et pilotprosjekt for kartleggingen av marine grunnkart for kystområdene i Stavanger, Ålesund, Giske og Skjervøy, Kvænangen i 2019, som ble gjennomført i perioden 2020-2022. Pilotprosjektet ble finansiert på tvers av flere departementer, kommuner og fylkeskommuner. Det er av stor betydning for de kystnære havområdene og havneinfrastrukturen at det utarbeides gode marine grunnkart. Og president, marine grunnkart vil kunne være avgjørende for fiskeriene langs hele norskekysten og i alle kystområder for fremtidig miljøovervåking, og ikke minst for effektiv og bærekraftig fiskeri. Høyre mener, president, at arbeidet med å kartlegge kystområdene bør gjøres gjennom en prioritert liste over hva som skal kartlegges når, i tett samarbeid med de berørte kommuner, fylkeskommuner, fagmiljøer og departementer, og vi er veldig glad for at resten av komiteen er enig med oss i det. Det er også bra at en enstemmig komité ber regjeringen sette fart på arbeidet med å utarbeide de gode marine grunnkartene som trengs langs hele vår lange kystlinje, samtidig som vi mener at det er viktig at arbeidet baserer seg på erfaringene fra pilotprosjektene som ble gjennomført i fjor, president.